Ja, heisan og velkommen til første timen av her fra Bergen offentlige bibliotek. Jeg heter Lasse, og jeg er han som skal styre da, denne karakteren i dette spillet dere ser foran dere i dag. Men jeg er heldigvis ikke alene. Jeg har med meg Helene. Hallo, Helene. Hallo. Helene og Helene, det rimer. La meg ikke fortsette inn i den retningen, for dette er ikke et musikkspill. Dette er Oldboy. Hvordan går det med deg? Jo, det går bra. Har du spilt Oldboy før, du? Ja. Ja. Jeg har spilt det. Det begynner å bli noen år siden. Det var vel året etter det kom ut eller noe sånt. Ja, ja, for det er jo noen år siden dette kom ut. Nå skal jeg se hva som ser. Vi spiller det jo på PlayStation 4 i dag. Vi fikk det inn i biblioteket 2017, så da antar jeg at det kom inn litt før det igjen. Men ja, dette er jo et spill som har fått noen år på rumpen akkurat nå. Men jeg tror ikke det skal påvirke vår opplevelse av spillet, for dette er jo, som dere allerede ser nå, laget i veldig vakker pikselstil. Mm. Dette her er jo et spill som ble utviklet av, eller har blitt utviklet av D-Pad Studio fra Askøy utenfor Bergen. Vi liker å si at Askøy, det eneste som skiller Askøy, skiller Bergen fra apene, er Askebroen. Men her er det åpenbart at apene, de er på Bergens siden, ikke på Askøy siden. For de klarer åpenbart å lage et spill som ser fint ut. Nå tar jo jeg og skryter mye om D-Pad og Oldboy uten å ha spilt dette, for dette er første timen av, der vi skal oppleve første timen av et spill i spillsamlingen. Som oftest skal det helst være blindt, og for min del, jeg har ikke spilt dette spillet før. Så når jeg skryter om D-Pad, er det kun på grunn av Bergens patriotisme, ikke fordi jeg faktisk har spilt spillet før. Du derimot, du kan jo skryte for deg eller slenge dårlige kommentarer i deres retning, basert på erfaring, men det er ikke det vi gjør nå. Det er en stund siden du har spilt, så vi tenker heller, hva forventninger har du om dette spillet? Du husker vel kanskje ikke så mye siden sist. Det er mye spill man har spilt. Det jeg kan huske, det er egentlig at det var et sånt spill som jeg fikk en veldig sånn, dette er en sånn oppleve spill og sånt. Det er det jeg kan huske, at jeg i hvert fall likte det veldig godt. Så det er liksom det mer enn bare gameplay som fenget deg, det var noe en helhetlig opplevelse kanskje? Ja, for gameplay i seg selv er ikke den type spill jeg liker. Nei. det kan jeg. Du liker ikke spill som har gameplay, du foretrekker walking simulators kanskje? Nei, men den type, for dette her er mer i plattformfamilien av spill som ikke er type spill som jeg blir trekt imot. Nei, du spiller typisk kanskje ikke mye dine. Nei, for du spiller jo veldig mye Assassin's Creed blant annet, vi har jo snakket om det tidligere. Mm. Og der også igjen opplever den store verden som ofte er appellen seg. Forstår jo hva du mener når du sier at det er opplevelsen heller enn gameplay du ser på. Men om dette spillet her byr på både opplevelse og gameplay, det må vi nesten se på etter hvert. Jeg vet jo ikke hvor langt du kom i spillet når du spilte. Spilte du gjennom det? Jeg mener at jeg spilte gjennom det, ja. Ok. Så jeg tviler på at vi klarer det på en time i dag. Dette er ikke speedrunning. Hvis du speedrunner et spill, så er du sikkert veldig kul uansett. Dette er jo sikkert et spill som egner seg for speedrunning. Siden det er jo plattformbasert, og plattformspill pleier jo å være veldig knyttet til spilleregenskaper, med å liksom kunne virkelig gjøre det så tight som mulig, så nøyaktig som mulig. Igjen, jeg vet ikke noe som helst om dette spillet, så om det også appellerer her, det får vi se. Ja, det andre du vet er gjerne juryens nominering av spillet. Det er helt sant. Dette her er jo en av de nominerte, en av de 8 nominerte til bibliotekenes spillpris, som er en prosjektpris. Et prosjekt som Bergen Offentlig Bibliotek i samarbeid, eller med støtte fra NFI Norges Filminstitutt, driver på med nå i våren 2022. Der har vi fått en jury på 4 til å utnevne eller nominere 8 spill som er produsert her i Norge. Et av de nominerte er jo Oldboy, som vi skal se på her i dag. Avstemmingen for hvilket av de 8 spillene som faktisk skal nomineres til bibliotekenes spillpris, begynner den 1. mars. Og da er det enten å gå inn på nettsiden til biblioteket, eller å komme på våre tilknyttede arrangementer til bibliotekenes spillpris, og stemme da på deres favoritt. Så det er bare å, hvis dere ser på denne her i ettertid, og det allerede har passert 1. mars, eller kanskje det faktisk er 1. mars i dag, så er det bare å gå inn på bergenbibliotek.no/spill/bibliotekenes spillpris. Der inne vil all informasjon dere noen gang kan trenge om hvordan deres stemme ligger klart til dere. Og så må du stemme på det spillet du har lyst til å skal vinne. Det er veldig viktig. Dere kan gjerne også stemme på det spillet jeg har lyst til å vinne, men jeg vil ikke avsløre det helt ennå. Det tar vi etter hvert. Ja, men mine egne forventninger om dette spillet her, jeg kan vel ta og nevne det også. Jeg har hørt mye om dette spillet. Og så er jo dette såpass nært at dette spillet jeg tenker at man burde jo ha opplevd dette, men jeg har faktisk aldri spilt det. Mest fordi det er jo så mye å spille. Ja.
så det er dessverre bare et av de spillene som har gått meg hus forbi, fordi det er, vi har det luksusproblemet i vår hverdag, at det er alt for mye å spille. Mm-hmm. Så som jeg gjerne sier, jeg skulle gjerne klonet meg selv, sånn at jeg kunne ha tid til å spille alt jeg skulle spille. Men dessverre er ikke virkeligheten sånn. Uansett ville ikke jeg fått opplevelsen til klonen min, så det ville jo ikke funket. Men la oss ikke snakke videre om den feilen der. Endelig skal jeg i hvert fall få muligheten til å oppleve dette. Om det blir en positiv opplevelse, eller om det blir en opplevelse som kunne logge seg i bakgrunnen, det blir spennende å se, altså. Vi får ta det og se hvordan det går. Så vi bare setter i gang, vi tenker. Yeah. Før vi begynner, nå for øyeblikket, så vil jeg nevne at dette her er PEGI 7 års aldersgrense. Det betyr at hvis du er under 7 år, så bør du snakke med en voksen person før du ser på dette. Så ta og sett på pause hvis du ser dette som video. Og så går du og spør en voksen person om det går greit at du ser dette her, eller om du kan se det sammen med dem. Og når du har fått lov, så kommer du tilbake og trykker på start. Dette er også et spill som går an å låne på biblioteket forresten, så da er du enten inn på bergenbibliotek.no og søke frem Oldboy, eller å komme innom ditt nærmeste bibliotek og se om vi har det inne. Nå er det vel PlayStation 4 og Nintendo Switch vi har det på, tror jeg? Det er det. Ja, så hvis du har noen av de to plattformene du ønsker å spille dette selv, så går det an, så klart, i tillegg til å kjøpe det på privaten, så går det også an å låne det i biblioteket. Men nok snakking fra meg. Før vi begynner å spille, nå begynner vi å spille. Oi, skal vi se. Der har vi oss. Jeg har ikke tenkt å slutte å spille, så klart. Jeg har ikke tenkt å slutte å snakke heller. Skal vi se. Reverd. Nei, det blir veldig kjedelig hvis det bare er jeg som skal prate. Nei, det må du ikke påstå. Men jeg er en bergenser i sjelen, så vel som i kroppen. Og det betyr jo at når det kommer til snakking, så er det vanskelig å stoppe meg når jeg først har begynt. Hvis dere, vi kommer til å hoppe over denne historien her. Ikke gi han den kanskje tiden eller fokuset man burde gitt i en egen spillsituasjon, fordi vi vil jo gjerne komme i gang med essensen av spillet. Nå kan det jo hende at essensen er en del av fortellingen, men det er ikke bare fortellingen. Vi får ikke mulighet i denne kontekst til å oppleve fortellingen sånn som jeg gjerne skulle blitt gjort. Men hvis dere så klart synes at dette spillet ser interessant ut, eller dere føler at hvorfor hoppet de over historien? Hvorfor maser han så mye? Så er det jo bare å låne spillet selv. Ja, det er vel gjerne mest å anbefale, for vi har, ja, som jeg løser å si, dessverre ikke tid til å ta og sette pris på historien gjerne like mye som jeg personlig liker veldig godt i hvert fall. Ja, for det er jo mange spill der fortellingen og opplevelsen som du nevnte er vel så viktig, eller enda viktigere, enn hva man gjør med kontrollen sin. Og dette kan gjerne være et sånt spill også, uten at jeg vet noe som helst. Nå ser jeg at vi blir belært av en eller annen... Oi, vi kan hoppe. Vi kan fly. Åh, dette her er en tutorial, altså. Ok. Ok. Hvis jeg hopper to ganger, så flyr jeg. Bare ett hopp, så hopper jeg vanlig. Hvis jeg dobbeltjumper. Og det ser ikke ut som det er noen begrensninger på det. Jeg er jo en ugle gutt. Nei, det er begrensninger. Okay. Så jeg kan fly i en begrenset tidsperiode før jeg må ned igjen. Og se, han er slem, han er lærepersonen. Uff da. Åh. Og så ser han trist ut. Så langt er det jo charmerende. Så slem han er. Oi, nå er det noe dramatisk som skjer. Oi, det er historie som skjer. Jeg kan ta han med L2. Nei! Har jeg sølt alt vannet? Og skal jeg kaste han? Ok. Nå lærer vi mekanikken her. Og dette her lar meg sikte. Ok. Og så kan jeg kaste han med L2. Åh, jeg gjør ikke som jeg ble fortalt, og det er feil! Du vet, man lærer av å gjøre. Det er sant, lærer at det her er... Hvis du har et lite barn, og du driver på å lage noe mat, og du flytter stekepan, og stekeplaten fremdeles er varm, så bare la de ta. Det er forresten tull. Du ikke gjør la ungene gjøre sånt. Sånn i tilfelle det er noen med dårlig sarkasmedetektor der ute. Ikke gjør det. Men har du spilt en del denne type spill som plattform? Ja, altså, jeg har jo spilt mye forskjellige spill, og så har jeg jo spilt Mario i løpet av livet mitt. Ja.
Men det er jo ikke det jeg har spilt mest av. Jeg har jo spilt en del Metroidvania og den type ting. Mm. Dette her, når jeg leste på Wikipedia-siden til Allboy, så sto det definert eller kategorisert som et Metroidvania. Nå er jo Metroidvanias egentlig bare en avansert versjon av plattformspill, gjerne med en del action-segmenter og en eller annen type måte å gjenbruke områder på, som gjør at man ofte går i de samme traktene flere ganger. Mm. Om det også skjer i dette spillet her, vet jeg ikke. Oi, jeg kan sikte. Her var det plutselig veldig skummelt. Jeg kan ikke hoppe. Jeg kan snakke med skyggen. Det er noe som skjer. Jeg tror det er mye dramatisk narrativ som skjer her nå, som vi bare skipper forbi. Det ser som verden faller fra hverandre. Så mobber de han. Jeg tror Otus sa det ganske kjipt. Ja. Vi har jo gått fra en ganske myk begynnelse til litt tøysete, og nå er det plutselig beiksatt. Her, her har vi det kjipt, rett og slett. Jeg tror ikke Otus hadde gått med seg selv. Nei. Jeg er jo litt overrasket over at dette bare er 7 års aldersgrense, og allerede var jo det ganske dystre temaet, tenker jeg. Ja. Men ja, jeg har jo spilt en del Metroidvanias, men det er jo dessverre ikke den sjangeren jeg spiller mest av. Nei. For jeg liker ikke å gjøre ting på nytt igjen hvis jeg føler at spillet tvinger meg til å gjøre det på en dårlig måte. Mm. Og en del Metroidvanias er jo sånn der skattejakt på den måten at du må finne den rette toolen, så må du finne ut hvor var det du skulle bruke den. Ja. Nå har jeg fått liksom veggklatreskoene. Hvor skulle jeg bruke den? Ja. Så noen er jo veldig, veldig åpenbare om at oi, jeg husker at jeg der kunne gått opp hvis jeg hadde hatt den, så da kunne jeg gjøre det. Men noen er liksom mye mer subtile. Liksom, ok, da må du bruke de neste 5 timene på å lete gjennom alle stedene du allerede har gått rundt i timesvis. Og finne ut det ene stedet der du skal gjøre noe. Det synes jeg er kjipt. Ja, du må hele tiden drive og gjøre mental note-making, ja. Ja. Post-it-lapper om at her er noe jeg må gjøre. Jeg må få tak i noe for å kunne gjøre dette her. Oi, jeg må... Kan jeg drikke den? Er ikke den kokende varm? Tok jeg skade, eller fikk jeg mer helse der? Jeg tror du fikk mer. Ok. Jeg tenkte at å drikke en kokende dings er kanskje ikke så god i det. Ja, så det å liksom å føle at spillet... Altså, en ting er at du ikke vil bli ledet for mye, men hvis spillet kaster bort tiden enn i går senere. Mm. Det har ikke jeg tid til. Nei. Det skjønner jeg godt. Drømte han bare det som skjedde i sted? Det var jo en veldig sånn surrealistisk verden vi var i. Det hintet til det, men... Det er jo det som er den store spørsmålet. Oi, han har store, stolte vinger. Han kan fly skikkelig. Ja, men han er mye større enn Otus. Hei, vi klarer å fly opp hit så langt, Eva. Hei, en turnips eller noe. Og når du spiser ting, så får du mer helse. Ja. Lurer på, det er sikkert en sånn begrenset buff, tenker jeg. Det er gjerne det. Så langt føler jeg at jeg egentlig er fri til å utforske dette som jeg vil. Mye penger. Så spillet har jo sagt til meg at jeg skal oppover, da. Men så langt er det jo ingenting som tvinger meg til det. Jeg kan jo gå et helt annet sted hvis jeg vil. Det er jo en veldig god måte å få utforsket og testet ut kontrollene litt mer. Nå trykker jeg rundt for jeg ser om jeg finner at jeg skal finne et kart. Nei, så langt har jeg ikke funnet noen kart. Musikken er veldig sånn Zelda-aktig, synes jeg. Mm. Både den lette stemningen og liksom den der, hvordan de bruker bjeller og sånt. Ja, det er noe nesten litt sånn håpefullt rundt den musikken. Koselig og naivt. Mm. Hvorfor har han en stor kanon? Men ja, fra liksom denne marerittaktige, mørke situasjonen til at det her koselige, positive, naivistiske virkeligheten også, det er jo en veldig dramatisk overgang. Men jeg synes absolutt at det her er mye finere enn i drømmeverdenen hans. Ja, det gir vel gjerne en pekepinn på hvor historien fører hen. Ja, han har åpenbart en mørk historie, forhistorie, han er Otus.
Hun stjeler bongoen hans. Speedrun strats. Har du noen begrensning på flying? Dette ser ut som jeg kan fly evig, så da var det nok bare... Marerittet. Ja. Har du noe å si? Er du en ugle? Er ikke alle ugler, kanskje? Ser ikke sånn ut. Ser at det er mange som er redd for pirater. Nei-gutten sier at det er teleskop og ikke kanon. Er det teleskop? Come on with hot news. Jeg skal se om jeg er enig med han. Nei, nå tuller du. Der er en kanon. Jeg må ikke høre på fake news. Oi, her ser det ut som det er en dør bak. Dette er my game sense is tingling om at det går an å gå inn her igjen. Jeg tror nei-gutten tuller, altså. Jeg tror det er en kanon. Vi får se den eksplosive sannheten senere. Eller gjør vi det? Vi får se hvor langt vi kommer i løpet av dagen. Jeg skal prøve ikke å kaste bort for mye ting med utforske. Som jeg nettopp sa i se, så virket det jo som om dette her nå er veldig åpent til å utforske akkurat det området vi er i nå. Og det er jo kjempegøy. Og jeg kan slå ting. Jeg er jo både veldig glad og veldig lite glad i åpne spill, fordi det gjør jo at man kan utforske alt som er veldig kult, men det gjør jo at man kan utforske alt som gjør at man bruker tid på å utforske alt. Ja, altså, hvor mange ganger jeg drøyer så lenge som mulig med hovedoppgavene. Vent. Tulleugler. Fibonacci. Nice. De mobber han. Slemme de er. Så Otus er stum, altså. Og så lurer de på om han er en skikkelig ugle. Åh, han ser så trist ut. Mm. Jeg føler sympati for stakke Otus, altså. Mm. Jeg ble, når jeg var liten ugle, så ble jeg også mobbet, og de sa at jeg ikke var en skikkelig ugle. Dette her treffer meg i mitt hjerte. Fikk en kompis. Beste kompis, man. Vi har fått et sølvtrofé allerede. Ah. Oi, oi. Jeg vet ikke hva det betyr. Jeg kan ta med meg. Hei! Ok. Dette er litt interessant. Jeg kan nok slippe han. Tror du det er lurt? Wow. Han bare klatrer opp igjen, så du blir ikke kvitt han. Der fikk jeg da troféet Bad Boy. Jeg må allerede si at jeg liker troféene i dette spillet. Det er jo også noe som jeg i hvert fall synes er veldig gøy. Hva samler troféer? Samler troféer og hva de velger å kalle troféene sine og sånt. Så det er også veldig, veldig gøy. Ja. Oi, kom det noen? Nei, det var den jeg gikk. Dette endret jo spillet ganske mye fra at jeg kunne fly rundt og løfte ting. Nå kan jeg plutselig skyte mye. Det er jo kult. Ødelegge alt. Og jeg så at det var to andre sånne kompisgreier, så jeg antar det er to andre ting man kan unlocke. Mm. Er det du som skyter eller skyter en automat? Jeg må holde inne for å skyte. Okay. Ja, okay. Oi, oi, oi. Nei, jeg er ikke en troublemaker. Ødler du nettopp pilen som viser? Ja. Kan det skytes, så må det skytes. Det er den livsfilosofien jeg har. Oi, her er det hus. Kan jeg gå inn i det? Og der er jeg jo faktisk en annen kompis min. Så det var dit vi skulle hele tiden? Ja. Nå har jo ikke jeg fulgt instruksjonen i det hele tatt. Jeg har bare løpt rundt. Sånn som jeg vanligvis gjør når jeg spiller disse spillene. Det kan også ha noe med hvorfor jeg aldri finner frem og aldri klarer å finne ut hvor jeg skal. Så det er mulig at vi har problemer med meg og sånne spill allerede der.
Men jeg snakket jo om et kart. Så jeg håper at dette her er faktisk... Oi, her er et kart du kan få bruke igjen. Nei. For å satse på det sånn at du får litt hjelpemiddel på hvor du skal bevege deg. Men det ser ut som det ikke funker. Hva skal jeg ødelegge nå med et UL? Kan jeg komme ned dit i kjelleren? Nei. Det er et eller annet spennende der nede, så jeg vil jo ned, men jeg får ikke lov. Det er vel noe for en senere anledning. Det virker som han har Asio, som han er farsfiguren, er rimelig gretten. Nei, gutten spør om derfor han er bak spakene mesteparten av tiden. Hvem er bak spakene? Nei, gutten, Grim. Ja, hva spurte han om? Nei, han spør om det er grunnen til at han er bak spakene mesteparten av tiden. Det spørs hva du tenker på. Nei, altså nå er det jo altså, å finne fram kan nei, gutten sikkert være bedre enn jeg på. Men death count han pleier å være betydelig høyere når godisen nei, gutten er bak spakene. Men du kan jo også si at hvis man bare løper rundt på måfå, så dør man aldri. Så. Men jeg vil si at når man løper rundt på måfå, så utsetter du deg for mye mer fare. Så det sier jo at noen her er dramatisk mye bedre å spille enn andre. Ja, vi går som oftest etter retningssansen, den Grim. Ja, det er sant. Jeg skal fremdeles lete etter noen pirater. Tror du det er som er kløet? Grim sier at vi må gå i underetasjen i huset. Må vi? Ja, vi finner ut av det senere. Oi! Fra utsiden. Vi får hot tips i chatten. Hot tips fra chatten. Backseat gaming! Oh! Men nå opplever jo mobbing in real life action her. Vi må jo hjelpe han. Han ser koselig ut. En kattugle. Han ser iallfall ut som en katt. Au. Det ser dramatisk ut. It's the troublemaker! Det var dramatisk musikk. Der har vi deg. Jeg klarer å treffe den i hvert fall. Tilbake i Troublemaker. Ser ut som en rev her nå. Jeg bare skyter alltid. Pleier å være en ganske grei strategi det, altså. Tror du at ting kan plukke opp, egentlig? Det er ikke det jeg vil grebe. Dette var jo litt morsom musikk, da. Så langt virker jo spillet åpent med mange ting å utforske. Mm. It's a troublemaker. Jeg klarer ikke å komme igjennom alene, men kanskje med vennen min. Ha ha ha! Her er en motstander som jeg skjøter stikker. Oi, det var rare flaggermus. Ja, han koser seg, han der. Kan jeg kaste kompisen min hit? I veggen? Ja, det kan du. Stakas. Igjen? Jeg tror ikke det hjelper. Alle gode ting i tre. Han treffer for høyt oppe. Jeg prøver å treffe liksom litt lavere enn leve.
Ja, det er alt for uansett ikke. Ja, ok, greit. Du skal få lov til å klare deg. Haha! Se der, ja. Aha, jeg løste The Advanced Puzzle. Her inne er det noe spennende. Å, en hemmelighet! Det var mine fantastiske gamersenses som tinglet når jeg så dette her. Så en hemmelig vegg. Ah, ah. Det vet ikke om Grim ville klart. Nei, ikke skyt på meg. Synes han prøvde seg på noe skummelt denne. Men det har så langt virket det som altså, kontrollene gjør litt sånn som jeg forventer. Ja. Spillet styrer seg rimelig greit. Men det at du må bruke L2 for å plukke opp og R2 for å skyte, det synes jeg er litt rart. Jeg ville jo ha mer forventet at jeg skulle bruke disse her. Ja. Trekant, firkant, runding for dere som ikke så hvor hendene vi var. Så det at man skal bruke triggerne, det virker litt rart for meg akkurat nå, men jeg ser jo for meg at det er noe man kommer inn i etter hvert. Det er noen blokker som jeg ikke klarer å komme igjennom. Kanskje jeg kan kaste den her? Nei. Da må vi sikkert finne en løsning her. En dag så må jo det være riktig å kaste den på veggen. Kanskje det er den her vi kan plukke opp? Aha, så vi kan kaste en stein på den. Det var å kaste en dings på noen rett da. Hæ? Just det. Oi, oi. Bling. Så ta med oss den steinen, og så lar vi du være her oppe en stund. Aha. Ok, ok, ok. Men jeg vil jo helst ha kompisen min med meg da. Jeg tror det er lurt sin... Han kan skyte. Ah! Oh, ja, ok, I get it. Han kaster steiner som vi bruker, så du er ikke otisk. Au! Kan jeg ta imot den? Hvordan fungerer dette her da? Ok, sånn fungerer det ikke. Kan jeg skyte stein, kanskje? Å nei, jeg får... Åh, I see. Jeg er en teiting. Haha! Med det mener jeg at jeg er alt for flink. Hvor ble kompisen min? Oi, er det noe hemmelig her? Her ser dere, pro-gamerskillsene mine tar aldri feil. Men akkurat nå begynner vi å ha litt lite helse. Håper vi får noen som kan gi oss helse tilbake snart. Ellers så får vi en boss battle. Uten helse, det er min spesialitet. Å nei, kompisen min fikk en stein på seg. Det var den beste vennen. Å nei, nå har ikke kanonen min. Jeg mener bestevennen min. Hvordan hører han hva Otus sier siden Otus ikke sier noe? Det er det store spørsmålet. Ok, jeg har litt sånn forskjellige moves i luften. Det var litt gøy. Skulle spinne rundt på denne dingsen. Her står det noen greier. Nei, ikke kast meg. Ok, Otus kan banke motstander han også. Men det ser ikke ut som han kan ta liv av deg. Det er i hvert fall lengre tid i så fall. Jeg tenker vi ikke bruker tid på det. Og her, dette er mat. Jeg lurer på om de helbreder like mye uansett, eller om de... Det finnes kanskje forskjellige typer. Det finnes sikkert forskjellige typer. Mm. Ok, hva er dette for noe? Ah, ok. Så langt. Oi, oi. Jeg var ikke Mario. Jeg kunne ikke lande på hodet hans. Når man blir truffet, så kjenner man det veldig tydelig i dette spillet, så du blir virkelig denget i veggen. Det er ikke bare at du, sånn som i Mario, sånn som i gjerne andre spiller, du bare liksom
tar litt skade, blir knocket litt tilbake, sånn som gjerne i Megaman og tilsvarende spill. Her er det som virkelig at du blir slengt i veggen, og skjermen blinker, og du, det blir traumatisk, og du får sikkert ikke sove når det skjer. Så du vil gjerne unngå å bli truffet, virker det sånn. Ja. Nei, opps! Du ser jo det der. Ja. Du blir virkelig slengt tilbake. Jeg hadde lyst til å prøve å slå de der tilbake med snurringen min, men jeg har litt lite helse, og jeg vet at når jeg blir slått, så får jeg ikke sove. Ja. Det er noen minner som demrer for meg angående dette her. Et traumatisk prøve å la være. Så det er ikke som jeg kan gjøre noe her akkurat nå, så vi bare går videre. Å oh, nei, det gikk fint. Jeg trodde jeg fikk bank. Oh, ja, ok, det er vel sånn typisk at du måtte beseire monstrene for å få åpne denne hemmelige gangen. Og det er jo også en sånn typisk action-plattformer-greie. Ja, dette her, nå er vi i Skyrim. Her skal vi matche de tre symbolene med historien som står i boken om at men plutselig kom det en bjørn, og så kom det en slange, og så kom det en val, og så kom det en bjørn. Og så hvis du ikke tar det i den kombinasjonen, så blir du skutt med forgiftede piler. Så dette her er vel Skyrim, men du kan fly. Sånn sett er det vel kanskje bedre enn Skyrim, med mindre du har det moddet. For da kan du vel gjerne også fly. Ja. Oi, da har vi Shami vår. Har han gradd seg? Er han bare et menneske, han er Shami vår? Jeg tror det. Som uglegutten er en ugle, han kan fly. Menneske er et menneske, han kan shoot a gun! Otus så han veldig fornøyd ut når han så vennen sin, og det er jo bra. Han pleier jo å se fornøyd ut når man ser vennen sine, forhåpentligvis. Når vi går gjennom de ringene og plukker opp noen skisser, så får vi jo penger. Jeg lurer på hva vi kan bruke de pengene til. Så langt har vi jo ikke fått noe vi kan bruke det til. Kom deg vekk, Kulturlu. Kan jeg ikke huske. Er det noe jeg kan plukke opp? Spise? Er det en bombe? Nei, jeg kunne spise den, ok. Jeg tror jeg skjøyte den ene i stykker. Der har vi den. Ok, jeg synes jeg begynte å ha litt lite helse, så det var bra ekvant og sånt. Ok, det var jeg som gjør litt rare ting. Men som dere allerede ser, her er vi en halvtime inn i spillet, og jeg har ikke dødd den eneste gang enda. Mad player skills. Oi, der har vi en suspekte person. Hva er den suspekte personen, tenker dere? Jeg tror han har en stor hale. Han kanskje en maur, eller noe? Skal ta oi. Ikke godt å si, men jeg får litt vibber fra... For det ser ut som han har en sånn stor rumpe, som maur gjerne har. I hvert fall ansiktet der for å gi meg vibber til en Digimon-film. Ok. Hvor det var en slemming med litt sånn creepy stort smil. Ja. Også for all del Assassin's Classroom. Ja. Som er manga og anime. Der også har han en sånn veldig stort creepy smil. Nei, for det kan jo hende en edderkopp også da. Han har litt sånne pigger, sånne mandibles på hodet, og så har han den store rumpen. Så derfor tenker jeg at det kanskje er et edderkopp eller insekt eller et eller annet. Og nei, nå må jeg legge fra meg kompisen min. Det synes jeg er litt trist. Hva? Ja, ok. Dette er en vekt. Kan jeg slippe ned på den her? Det var slemt. Så jeg trenger ikke en kompis min for å kverke motstandere. Jeg kan også bruke sånne her tunge objekter og slippe ned på dem. Ja. Synes det der var litt slemt. Ja, nå er jeg ikke klar å dunke i stykker. Jeg klarer å gjøre det meg selv. Men skytingen hjelper ikke, så det er forskjell på hva som funker mot hva. Ok. Det er jo greit å vite. Så langt Metroidvania-aktig er ikke dette spillet, altså du trenger egenskap for å løse opp veier og sånt, men det er fremdeles linært.
Ja. Vi får se hvor lenge det fortsetter. Det kan jo hende at det bare er et tutorialområde der man må gjøre det sånn. Men det kan nok være at resten av spillet fortsetter sånn. Hvis jeg, hvis jeg husker riktig, så tror jeg nok at det kommer mer. Mer sånn Metroidvania-aktig greier? Ja. Ja, for vi er jo rimelig tidlig i spillet, så det spillet nå forsøker å vise oss er jo grunnleggende mekanikker. Hvordan man bruker de forskjellige knappene på en veldig enkel måte. Ja. Og det er jo bra design i å gi deg en mulighet til å eksperimentere med egenskapene først, før faktisk setter deg inn i mer utfordrende utfordringer. Mm. Er dette en boss? Er det nok lek nå? Nå er det på tide med alvoret. Nå får vi se om vi klarer å øke death counteren litt. Hva? Ja, nå er jo spørsmålet. Ja, har du lært nok til å slå bossen? Jeg tror det. Dette her gir meg veldig assosiasjoner til Megaman. Liksom ja. Med at bossfighten i et lite rom. Ser ut som Otus kan få av skjoldet. Jo, Shom igjen lar deg skyte den andre rumpen. Oi, han flyr! Ok, that's ja. Unfair. Nei, det er vel fair da, for å være helt ærlig. Kom hit! Nei! Hva? Hei, hei! Jeg er alt for god for dette spillet. First try! Men ja, da måtte vi da bruke de to mekanikkene man nettopp ble lært med. Ja. Om at kompisen kan skyte ting, og jeg kan piske ting. Ja. Og det måtte brukes i kombinasjon. Den der skulle vel bruke en stein på? Jeg har ingen steiner. Kan jeg plukke med denne her, kanskje? Aha! Ah. Han er steinen. Oi! Opp, sorry. Kom deg bort da! Bort med deg! Jeg tror jeg ser hvorfor det er 7 års aldersgrense. An eccentric old relic. Altså, hvis du har et uglerelikvie, så er det vel generelt sett eccentric by nature, tror jeg. Eller har du mange ulverelikvier hjemme? Eller er det kun uglerelikvier? Jeg har hverken ulver eller ugler, faktisk. Oi. Ah, bad guy igjen. Hvorfor slåss vi ikke? Ah, det er silke. Han må være en edderkopp. Det er min konklusjon. Det virker sånn. Jeg får litt... Freaky spider thing! Jeg får også noe sånn som med den biten her, så fikk jeg også litt sånn peeves fra Harry Potter. Bibi, litt sånn, skal finne på fanteri, men ja. Kanskje ikke så veldig mye mer drastisk. Ja, altså, han får jo veldig, altså, en fantekopp heller enn noen som faktisk har bestemte, ondsinnede hensikter, det er inntrykket mitt fra han. Så han er liksom, det er lighthearted og tøysete, ja. Heller enn, haha, nå skal jeg ødelegge verden, dyp opplegg. Ja. Så det kan jo også ha litt å si med aldersgrensen på 7 år i dette spillet, fordi altså, det er veldig lekent. Ja. Selv om, som sagt, den Marit i begynnelsen ga jo inntrykk av at det kan jo være noe mer bad mojo i bakgrunnen her i løpet av fortellingen. Ja, jeg tror det kommer, eller jeg er ganske sikker på at det kommer noe etter hvert nå. Ja. Men nå kan det vise seg at nå vi nærmer oss den typiske Metroidvania-greien med der du gjør en greie, du klarer å unlocke en ny egenskap, og den gir deg tilgang til nye deler av kartet, som du allerede har delvis utforsket. Ja. Og nå har vi fått en greie som kanskje er en ny egenskap. Den klassiske kjenningsmelodien, som spill gjerne har når man plukker opp nye ting. Strange device. Og det er den, ja. It seems to be made by the ancient elves. Hei! Jeg vet ikke om han er kompisen min.
Åja, ok. Det er jo veldig greit da. Du slipper å gå og hente den hele tiden. Sant. Dette her er jo pikselgrafikk, så det er jo begrenset hvor mye følelser man klarer å få inn i piksler. Men så langt gjør jo dette spillet her det utrolig bra med hvordan de klarer å vise ansiktsuttrykkene til Otus, både liksom med fjeset hans, du ser jo gliset på hans nå, og så klart med de der øyenbrynene. Ja. Så når han er trist eller redd, så er det veldig tydelig på dem. Ja. Så det har de gjort en veldig, veldig god jobb. Altså, i tillegg til at omgivelsene er fantastisk fine, god fargebruk, god pikselering, alt sammen ser veldig fint ut. Så er det også det at de klarer å vise følelsesituasjonen til karakteren veldig godt. Ok, hvis jeg gjør det i luften... Det er bare for sant da. Lopp går ned da. Går inn i en annen dimensjon. Får litt sånn Nightcrawler for X-Men-følelse. Ja, det er sant. Når han bare forsvinner. Oh. Vi må ned hit. Litt ny vei. Men jeg vil gjerne... Oi. Du må stå her. Så kan jeg gjerne, så kan jeg få lov til å trykke på den nye knappen min. Yeah. Men nå er det enveis gate da. Nå er vi... aldri kan vi slippe ut igjen. Dette er hjemmet vårt nå. Nå må vi bo her, i dette fengselet. Neida, det er alltid en fremtid. Det hadde vært en twist på ting hvis det faktisk hadde... Ja, det er jo noen spiller med sånne feller der du kan gå inn i sånne rom og låse deg selv inne, som en del av designet, så det mente at du kan gjøre det, og da liksom må du resette, eller må du drepe deg selv på en eller annen måte. Jeg tror ikke jeg har spilt noe hvor det liksom er meningen, men jeg har på en måte klart det med uheld. Jeg har klart det i Skyrim flere ganger. Ja, enten å bli fanget bak noe, eller type quicksave, og så kommer det noe å angripe deg, så du er enda i en sånn loop. Quicksave på lite helse, og så plutselig er det noen som backstabber deg og forstår de gjør det med. Ja, en evig loop av... Ja, sånn at, ok, nå er saven nødlagt. Du kan forhåpentligvis ha du en quicksave et annet sted du kan bruke, eller en autosave et annet sted du kan bruke. Yeah. Og nå er vi tilbake til begynnelsen. I see. Ah. Forhåpentligvis hadde du en autosave et annet sted du kan bruke, men du har uansett gått glipp av mye framgang. Ja. Og det er jo alltid frustrerende. Ja. Yep. Den type opplevelser liker jeg sjeldent. Altså, jeg har ikke noe imot å spille spill som Dark Souls, der du gjør ting på nytt igjen og på nytt igjen og på nytt igjen, fordi du er nødt til å lære deg til å bli god nok. Mm. Men jeg har noe imot spill der du er god nok, du har gjort en haug med ting, men du mister framgangen din på grunn av en teit ting i spillet, enten en bug eller en dårlig design. Ja. Oi, pirater! Ring kystvakten. Jeg sa Helene og ja på en veldig mye måte, fordi hun kanskje vet hva som handler om her. Det var et minne som demret. Ah, et traumatisk minne fra når du var en liten ugle. Det er sånn det alltid er hvis det er spill, for jeg er notorisk dårlig på å huske ting, sånn som når jeg har spilt igjennom et spill, og det har gått en del år. Oi, mat. Men så kommer det liksom litt og litt, og da blir det sånn, åja. Altså, plutselig er det noe som dukker opp igjen i kommelsen. Ja, det er jo gjerne. Men det er jo gjerne sånne ting som gjør at det dukker opp igjen. Da, sånn. Ja. Ja. Musikken er også veldig passende, føler jeg, for dette spillet så langt. Så der har de også gjort en veldig god jobb. Mm. Det virker som om det er noe mat som gir deg mer makshelse, og noe mat gir deg mer current helse. Mm. Altså, det healer deg. Ja. Hva skjer hvis vi går inn i synet deres her? Blir du sinnet? Der er vi, kanonene dine. Slutt. Ok, så vi vil ikke bli sett på av disse her. Det var det som er moralen. Det vil du spise all maten. Han er veldig flygedyktig for å spise alt han finner, Anne. Jeg måtte få han ut av veien, ok? Clawswipe har en... vi må advare professoren før piratene angriper. Uglegutt, bare vent til meg å spise en litt reddik. Ja. Det er det viktige av prioriteten, altså. Hvis jeg kommer dit sulten om å slåss, du kan ikke slåss på to mager, altså. Nei, dette her, alle det som har spilt Monster Hunter vet jo at det viktigste før en jakt er å spise et stort måltid. Gjerne så stort at du kunne brødfødt en familie i 3 uker. Jep. Heldigvis er jeg raskere enn kanonene. Jeg kan ikke skyte de sikkert.
Oh, nei! Men en bøllepirat skal bølle med deg tilbake. Hva? Jeg flyger kanonkullene. Kom, kanskje vi bruker kanonen? Var ikke noen vakter oppe på toppen her? Kanskje de kan... Alle har gått og lagt seg. Vaktene har gått og lagt seg? Nei, de må jo være der og holde vakt. Dårlig er det. Får vel gå bort til han professoren da. Er det noen pirater her også, kanskje? Du kjefter på meg fordi jeg kommer til deg. Han er litt av en fyr. Så skylder de på stakkars Otus. Jeg ser at han godeste i kjelleren bruker samme løsning jeg har for fiktiv teknologi. Spark i det til det funker. Geddy skjønner det. Ja, Geddy er den heter. Da hadde hjulpet på å lese dialogen. Eller ser at Grimm har i chatten kalt han for Luigi, så... Ja, jeg ser sammenligningen. Og så har han en fin sånn rød nese. Så han minner meg jo om de der i Zelda-spillene. De har jo alltid rød nese også. Ja. Og det er jo mye, mye inspirasjon fra Zelda-spillene her, men altså generelt sett fra... Altså, det er vanskelig å lage et spill som ikke er inspirert av Zelda når det kommer til pixelgrafikk, for de er veldig gode til å bruke pixelgrafikk. Mm. Eller søte uttrykk generelt. Ja. Men det er jo også sånn når man lager... uansett hva man lager, så er det jo vanskelig å ikke være inspirert av andre og gjøre vise det. Så det, ja. Det vil jo alltid komme gjennom det vil jo vise seg i ditt eget verk, ja. Og dette blir jo spennende. Det er ting som vi kan snakke om. Vi skal jo ha et arrangement der vi snakker om internasjonalt anerkjente spill, der vi blant annet skal snakke om Oldboy med utviklerne. Ikke i den arrangementet. Ikke det arrangementet, ok. musikk i spill er det vi skal snakke om når det kommer til Oldboy, ja. Det er sant. Vi skulle jo gjerne hatt alle arrangementene om alle spillene, men dessverre er det bare så mange timer i uken. Men da får vi i hvert fall snakket om musikkutviklingen og de inspirasjonskilder og den type ting. Så det er jo også spennende, for musikken har jo så langt vært veldig, veldig fin. Ja. Og veldig passende. Så det er liksom ikke... Musikk har en tendens enten til å bli veldig overdøvende, eller altså han tar for mye plass, eller han er bare et bakteppe som generelt som han ignorerer. Men her har han liksom vært akkurat nok. Yeah. Og likevel annerledes nok til at han ikke føles unødvendig. Mm. Jeg tenker at hvis man har mulighet til å sitte seg ned mer og følge mer og mer på han, så kunne man satt mer pris på han enn jeg har gjort i denne kontekst. Så hvis dere går inn på bergenbibliotek.no/ og søker på Oldboy og bestiller spill og låner det selv, så vil dere ha mye bedre mulighet til å kunne ta pris, ta verdsette. Mm. Sette pris på dette. Der var vaktene tilbake endelig. Hvor var de i sted? Nå er det morgen igjen, så nå er de på vakt. Du skyter det. Skal du snakke med deg? Nei, men det er noe med sånn som spill som Oldboy, det jeg kan huske ganske godt fra når jeg spilte det. Er det sånn den historien sammen med musikken og opplevelsen? Det er en veldig god... Altså, det er bare veldig... Du spiller godt på vannet, liksom? Ja. Ja, rett og slett. Ja. Men det er fordi, altså, mens det du ser så klart vil være det du tenker på med en gang, det former jo din oppfattelse på veldig mye, så vil jo lyden gå rett inn i følelsesenteret ditt og gi hele scenen foran deg mye mer verdi. Altså, de gir deg den følelsesmessige dimensjonen, stemningsdimensjonen, som ikke nødvendigvis det visuelle gir deg så nøyaktig, synes jeg. Så altså, hvis du ser en skrekkfilm uten lyd, så er jo det veldig, veldig slappt. Ja. Det kan fremdeles være disgusting hvis det er en splatter, så klart. Men med en gang, altså det viktigste i skrekkspill, synes jeg, er jo gjerne lyden. Ja. At det skal være en sånn skummel ambience eller et eller annet med hvor lyden blir brukt. Ja. Som, det er liksom det som skaper
forventningen, oppbyggingen, mm. og så klart selve klimaksen når det ja. Skjer noe. Ja, for det du ser skjer, og selvfølgelig det kan være skummelt, det kan være ekkelt, men du må nesten ha alle faktorene. Ja, alle komponensene. Du kan ikke ignorere, du kan ikke bare ta lyden. Du vil få en mer helhetlig opplevelse hvis han er multimedia. Multimedial heller enn å bare bruke en av dem. Er det en butikk? Det gjelder en tavern. Jeg får vite hvor jeg har fått noen penger eller noe. Det synes det ble kjipt da, siden det var en sånn havfrue på toppen. Buccaneer. Minnet meg litt om han der shopkeysen i Zelda. Ja. Buccaneer coins. Jeg liker så langt at navn er puns og referanser. Få en trinket. Er du en trinket? Og så er det sånn der tankeløs heis. Mm. Bossen over der. Veldig charmerende dialog i dette spillet så langt. Dette er Mario-aktig. Det minner meg om hvilket Mario? Det er vel et eller annet Mario med sånn... Ja, kanskje det er de der bonus-stagene i Super Mario World jeg tenker på. Ja. Jeg fikk litt følelsen av type Super Mario Sunshine. Ja, kanskje det også. Det har jeg ikke spilt, så. Det er veldig lenge siden, men jo, jeg også... Det er noe veldig liksom, gjenkjennelig med denne musikken. Jassete Mario. Mario er jo veldig glad i jass. Ja. Så at ting jassete, og man da assosierer det med Mario, det er jo ikke så rart. Her kan man kjøpe ting. Cool kantina-grad hadde fått, og jeg kan kjøpe en dorky hat. En nice kantin. Her er det endelig hva jeg bruker pengene mine til, og det er jo greit. Og det er sånn som det er forskjellige oppgraderinger til meg og kompisen Getty, eller hva han heter. En spøkelseskappe. Jeg vet ikke hva han koster engang, så sjelden er den. Kan jeg gå inn i rommet den her? Ja. Jeg tror dette her er noe som bør rapporteres til LOs sommerpatrulje. Ja, jeg vet ikke. Jeg ville anmeldt henne til LO. Anmeldt henne til LO, for LO kommer da med politiet. LO sin politistyrke. Det er de som så glad går etter de som bryter seg mot arbeidsmiljøloven. Oi, har det blitt natt? Er det kanskje en dynamisk dag-natt-syklus jeg spiller, eller er det bare fordi jeg har brukt mye tid? Det husker jeg ikke om det... Men nå har jeg igjen følelsen den at det kan gå hvor som helst. Mm. Fordi jeg har kommet til et nytt stort område som jeg egentlig ikke vet hva greiene er. Ja. Og det kan jo hende at det sånn er, at det er liksom som Metroidvanias hjerne er. Men det kan jo hende bare fordi at jeg har så vidt kommet inn i et nytt område, og jeg ikke vet noe som helst. Hei, treasure! Og nå begynner det å bli dag igjen, så jeg tror det er en dynamisk dag-natt-syklus. Ja. Nann. Jeg liker den lydeffekten. Ja, jeg også. Og en foss. Ah. Og den kan ikke fly. Ok. Så dette her er jo da klassisk Metroidvania-greier, liksom at du kommer til et sted der det er en utfordring som ikke lar seg passere med de egenskapene du har for øyeblikket. Mm. Og da må jeg komme tilbake hit senere. Så det er godt mulig at det her faktisk... Nå er jo ikke dette her en sjanger renhetstest. Men jeg liker... Oi! Den kan ikke gjøre noe med. Men jeg liker så klart å vite om det faktisk... om hvor ting... Hva ting kan sammenlignes med, eller hva de kan... Ja. Mm. Ikke fordi de skal sammenlignes etter styrke eller svakhet, men fordi det er greit å liksom ha en litt oversikt over hvor de er i spill universets konstellasjon... Ja. I stjerneverden der, sant? Så du kan si at, ok, hva musikk liker du?
Jeg liker, det er alltid et vanskelig spørsmål forresten, fordi da det er en sjangre sier ikke noe, for det kan være mye god musikk innenfor sjangre som du vanligvis ikke hører på og omvendt, sånn er det gjerne også med spill, men det gir jo i hvert fall en pekepinn. Ja, men det er jo sånn, typisk sånn som for min del, som sjelden går for denne her type spill, da er jo det, det blir jo en faktor som ja. Veier en eller andre veien, men det, det påvirker ikke nødvendigvis min helhetlige bestemmelse overfor det, nei, men det er en faktor. Det er vel kanskje som spillenes Tinder, med at altså, du ser først på sjangeren, og så ser du, ok, denne sjangeren er ikke noe jeg vanligvis spilt, og da er plutselig tersken høyere for at du prøver det. Ja. Og det er jo trist. Men sånn er jo Tinder også. Trist. dette sier jeg ikke for egen erfaring. dette er kun fordommer. Men det er jo sånn, vi, som jeg nevnte i begynnelsen av spillet, så er vi har jo det luksusproblemet at det er alt for mye spill å spille. Og det er jo derfor jeg selv ikke har spilt dette her på egen hånd enda. Mm. Oi, er ikke det han der, en av søskene til den personen vi så i sted? Han snakket om brødre. Kan vi skyte deg? Nei, jeg vil ikke skyte deg, jeg vil snakke med deg. Nei, jeg har ikke tenkt å gjøre det. Ta det med ro, chill, chill, jeg er kompisen din. Nei, hvorfor skulle du gjøre det? Vi er kompiser. Du skal få lov til å gå og jobbe i slavarbeid nede hos han der, hun der betekta han. jeg tror hun er litt slemming. Ok. Jeg liker absolutt dialogen, den er veldig, han er godt skrevet. Mm. Mye personlighet. Ja. Dette kunne jeg gå allerede, da. Ja, ah, dette er et spill etter mitt eget hjerte. når du er så mett som mulig, så er du superrask. Fant. Men nå er faktisk klokken begynt å bli så mye at vi nesten må ta og begynne å gi oss for dagen. Dette er et spill jeg gjerne skulle spilt mer, altså. Det er veldig charmerende, og det føles åpent, så klart. Nå er jo det... Metroidvanias pleier å være, altså det har en naturlig progresjon. Mm. Selv om det føles åpent, så er det stengt. Men så er det jo i tillegg, siden det har den her flyge... at du flyr rundt i store åpne områder, med sånne små flygende øyer og sånt, gjør at det føles mye mer fritt enn det gjerne tilsvarende spill gjør. Så det i seg selv gjør jo at det, jeg skal prøve å få kverkene der. det i seg selv gjør jo at spillet gir meg i alle fall lyst til å utforske. Jeg føler som jeg kan gå overalt, hvor kan jeg gå da, hvor kan jeg gjerne opp. Yeah. Og det er jo gjerne det åpne spillverdener gir meg lyst til å utforske. Men nå tror jeg vi skal ta og gå tilbake til menyen. Og så tar vi og lar det stå der, mens vi tar da og snakker litt om hva vi syns om spillet. Mm. Du har jo spilt spillet før, Helene, men nå har jo du fått gjenoppleve det litt på nytt igjen. Tenker du at du levde opp til det du husket? Ga du noen nye oppenbaringer, noen overraskelser, eller var det noe som plutselig kom deg i hodet? Jeg husker du nevnte det. Piratskipene, det var en veldig sånn, åja. var det kanskje noe fra historien som skal tilbake? Jeg vet jo ikke hvor viktig disse her er i resten av fortellingen. Ja, det var litt historiefortelling som demret for meg. Og ikke noe sånn nytt, men jeg... Jo lengre inn vi kom, jo mer husker jeg på hvor mye jeg likte det. Ja. Så jeg har jo med en gang tenkt litt sånn, jeg har lyst til å spille det på nytt. Det er vel det jeg sitter igjen med. Og der er du jo heldig, for dette her har jo også blitt gitt ut til Switch, etter det kom ut til PlayStation 4 og på Steam så klart. Mm. Så dette er jo et spill som, hvis man har Switch, så virker jo dette perfekt egnet for det. Ja, det er det jeg tenker, jeg har lyst til å prøve det på Switch. For jeg tror det var... Altså, jeg er PlayStation. Jeg spilte på spilte det sist. Ja. Men jeg har veldig lyst til å prøve det på Switch nå. Ja. Det, det er jo kluet med Metroidvanias. Altså, det er gjerne teknisk utfordrende å spille, men kontrollene pleier i seg selv. Altså, hvordan man styrer det enkelt, altså, man er også på 2D-plan, så det blir mindre fikling. Ja. Selv om det gjerne er presist og utfordrende det man skal gjøre. Ja, ja.
Det kan det jo gjerne være, men du snakket jo om at kontrollene... Ja, absolutt. De føltes gode. Den eneste gangen jeg egentlig følte at jeg var i fare, altså jeg følte jeg hadde god stødig kontroll på Hanna Otus, Otus. Men den eneste gangen jeg virkelig følte meg i fare var jo mot bossen, passende nok. Yeah. Og det var jo fordi altså, jeg så hvor mye skade jeg tok, og jeg måtte jo bort og denge han med snurringen min. Yeah. Og når jeg gjorde det, så var jeg liksom litt sånn, da svever han litt frem og tilbake, da hadde jeg ikke helt kontroll. Nei. Og den type, altså det er jo en tilvenningsting, når du blir vant med hvordan han drifter når du beveger deg. Ja, for når du slutter å flakse, så vil han jo sveie nedover. Mm-hmm. Ja. Så det er jo sånne tillæringer som man kan mestre over tid, og det er jo gjerne en viktig del med denne typen spill, med at altså, kontrollene er rimelig tighte, og du kan, han gjør som du vil, men det er alltid noe finesse med det, og du kan alltid bli bedre. Fordi ting er ikke bare sånn du trykker på knappen, og som en gang registrerer spillet der, og så skjer det. Det er alltid noen animasjoner og noen greier involvert der. Men ja, hva tenker du om grafikk og musikk? Det er jo gjerne ofte det som, i tillegg til fortellingen så klart, så blir jo gjerne også det uthevet som noe eksepsjonelt med dette. Er dette her noe som du har tatt deg bit i, eller? Ja, altså, jeg synes jo de har gjort det med altså, pixel arten og sånt. Jeg synes jo det ser utrolig flott ut. Mm-hmm. For min del er det jo sånn, jeg vet ikke, det er et fint avbrekk mellom alle disse superrealistiske spillene som er... Veldig vanlig i dag, da, og da liker jeg veldig godt sånne type avbrekk som dette, som Stardew Valley, Octopath Traveler, som jeg går liksom tilbake til pixel. Ja, man går liksom tilbake til litt sånn Super Nintendo, kanskje. Ja, og så, vet ikke, du får, det er en litt sånn vibe, en følelse man får av dette, sånn som vi snakket om at det ser veldig søtt og fint ut, men så, kommer det til marerittet hvor ting blir dystert, og du får frem følelser selv om det ikke er superrealistisk. Ja. Altså, da spiller man jo så klart mye mer på lys og på lyd enn det man gjør kanskje gjerne i mer fotorealistiske spill. Mm. Der man gjerne kan også spille så klart på lys og lyd, men jeg føler at de er flinkere til å få det ut, de som mer spesialiserer på en sånn her mer retroaktig eller pixelgrafikkaktig stil. Fordi jeg tenker at de forstår bedre at det er viktigere hva de legger inn i spillet enn hva spillengine klarer å gjøre for deg basert på innstillinger. Ja, så er det sånn som, du nevnte det jo selv, dette her med ansiktsuttrykk til Otus, men du så jo også hele kroppsspråket hans er jo veldig, det er jo litt overdrevet, men det er jo for å vise liksom... Ja, det er teatralsk. Ja, følelsen hans, og jeg synes, fordi du må jo jobbe med den type ting helt annerledes. Absolutt. Enn når du har et fullt ansikt som kan vise alle følelser i minste detalj. Og det er jo som sagt, altså det er jo teatralsk, fordi teaterkunsten igjen, når du sitter 50 meter fra scenen, så må du likevel forstå hva som skjer på scenen. Og da må jo skuespillerne ha veldig overdrevne kroppsspråk og ansiktsuttrykk. Mm. Og en del av den, altså overdrevne kroppsmimikken og ansiktsmimikken blir jo brukt i spill med mer primitiv eller mer lav oppløsnings grafikk. Nettopp fordi altså, man klarer å tolke det selv om det ikke kan vises så tydelig. Ja. For egen del så tenkte jeg at det var superkult. Ja. Som sagt, jeg har hørt om det, men det har alltid blitt puttet til side, for jeg har jo alltid mye annet å gjøre. Ja. Men dette var litt fristende, altså. Ja. Jeg tenker jeg skal ta og låne det på Switchen og sitte med ned i sofaen og se om jeg klarer å få litt tid uten å få føttene mine bitt vekk av kattepussen min. Hun er jo veldig glad i at når jeg er i nærheten, så må jeg bites. Men vi tar og fortsetter med, eller avslutter så klart med den vanlige yay or nay, tenker jeg. Mm. Har du tenkt å spille dette på nytt igjen, yay or nay? Yay. Du er på yay, og har jeg tenkt å spille dette? Yay. Og så har jeg en bonus fra Grim, yay. Grim sier yay, det er bra. Så tenker da, du Playstation, altså, Grim har ikke Switchen, da må han låne den på biblioteket. For det går også an. Det går an å låne Nintendo Switch Lite til hjemlån. Da går du igjen inn på bergenbibliotek.no og søker på Nintendo Switch. De pleier å være rimelig populære, så de må nok sikkert sette dere i venteliste på som gjerne tar et par uker. Mm. Men det er jo bare å gå inn med en gang, så er det jo tilgjengelig, om ikke så alt for lenge. Mm. Og i mellomtiden så er det jo bare å se på denne episoden her igjen og igjen og igjen, til de ukene er gått. Men ja, dette her har vært første timen av Oldboy. Oldboy er jo produsert av norske D-Pad Studio, som også hører til på Aske her utenfor Bergen. Noe vi bergensere er veldig glad over siden, selv om Bergen og Aske er to forskjellige kommuner. Det er nært nok til at vi gjerne har et vennskapelig forhold, og selv om vi tuller med andre. Dette er også en av de nominerte til bibliotekenes spillpris, der 8 norske spill har blitt nominert til denne spillprisen. I løpet av månedene
mars, april, mai nå i, eller mars, april blir det i hovedsak, så kommer vi til å ha veldig fokus på de 8 spillene her. Kommer til å ha mye arrangementer og nettartikler om disse her, der dere kan bli mer kjent med det. Så kom gjerne på arrangementene, les artiklene, se på siden vår og send oss spørsmål til spillalfakøllbergenbiblioteket.no hvis det er noe dere lurer på eller vil ha litt mer klarhet i. 7. mars, 7. mai, eller er det 5. mai? Hvor tid er avstemningsfristen? Kåringen er 7. mai. 7. mai, altså. Så det blir vel frist på avstemming 6. mai. Ja, fordi 1. mars så kan dere begynne å stemme på hva deres favoritt er, hva dere ønsker skal bli nominert, hva skal vinne bibliotekenes spillpris. Så da er dere inn på bergenbibliotek.no, /spill, /bibliotekenes spillpris, ellers følger dere den linken inne på spillsiden. Og der er det de 8 nominerte, så da som sagt, gjør dere kjent med dem. Fra 1. mars kan dere stemme. Stem på de dere synes er best, eller de jeg synes er best, som dere får spørre meg om privaten. Og så ser vi hvem som vinner den gjeve prisen, bibliotekenes spillpris. Men det er alt fra oss her i Bergens Bibliotek i dag, så takk for at dere har vært med oss. Ha det bra. Ha det bra.